Jukka oli, että no, let there go. Oi, on se mihin pilaa. Oi! Armat off, baby! Oi, oi, oi! Nei, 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 nei. Fis. Det skjer av og til. Hvor traf dere? Ferdig, kjør! Skal vi ta oppsamlingen? Oi! Jeg ser jo ingenting på grunn av røyken, vet du. Jeg har nok ikke maks turtall på noe, hører jeg. Oi! Jeg får ta og fylle på litt, ja. Ja. Ja, da er klar banen i. Klar, ferdig, kjør! Oi, ser jeg ingenting. Hvor er bilen? Ser jeg ingenting. En runde til torsdag. Ja, greit. En magisk gang, ja. Yeah.
Warwick. Oi! It's Serge Beal. That's from here. Very good stuff. Det är bäst att stå som mitt på cirka. Klara! Jeg får en helt mærkelig styring her. Nu er boksgas. Hegler. Men du kan gå for langt ut, for langt inn hele veien. Nei. Ja, fint. Det er så kjedelig å bombe på hoppet. Ja.
Åh! Du traff kanten, Theo. Se, jeg må stå bak deg så jeg får sett nedslaget. Jeg må ha litt farlig av meg å ikke se på bilen når du kommer. Det var en merkelig en. Ja, det var en merk. Du har begravd... Han jo helt gått ned i jorden, den der damperen. Nei, ikke damperen. Vingen. Oi, oi, oi. Åh! Jeg så du prøvde å redde han, ja. Kommer det folk her? Det er jo skikkelig apekatt i dag. Jeg tror han trekker feil på hjulet nå, da. Ja. Ja, det var fint! Jeg må bare snakke ut, jeg gir så mye gass. Ja. Jeg må bare prøve å roe meg ned. Ja, fin her. Jeg har problemer av og til at jeg ser på andre sine biler når jeg skal kjøre selv, så mister jeg helt kontroll på hvor jeg er.